notering på 238 fra Planica i fjor. Ja, så blir han skjøvet oppover her av oppdriften nederst I bakken, Kamil Stoff. Ja, det imponerende god hopping. Se hvor offensiv han ut fra oppkanten, tidlig ut I svevefasen. Da ligger han I svevposisjon bare meter etter oppkanten. Da får han med seg maksimalt med hastighet ut, og det her et veldig godt hopp av Kamil Stoff. Går inn på den andre plass her med 215,5 meter.